Wow. Ok, men denne gangen har vi gått all in, for vi har fått svigermor, farmor altså, opp fra Stavanger. Flyttende opp. Yes. Privatfly og hele parken. Ja, det hun satt seg på toget. Det veldig, veldig bra. Vi tenker litt miljø opp i det hele, så det supert. Så svigermor kom i går, og hun har nå koset så til de grader hjemme med sitt lille barnebarn. Og hun sitter der, og de, nei, vet du hva, de nyter livet, og det, da kan vi kose oss og være trygge på at det går fint. Så vi har hotellrom. Helt i morgen. Oh my god, så vi har første natten sammen uten barn. Det er så deilig. Ja. Det er jo sikkert herlig. Ja, ja men få se da. Ja, men hvordan er det da, når man er foreldre, så er det jo litt det der å gå fra barna. Dere har jo hatt barnevakt tidligere, men en natt er dere... Men skal sette pris på det i natt. Nei, men jeg kjenner jo sånn, jeg bare, å herregud, altså jeg savner henne jo allerede. Og så er sånn, oi, jeg har litt dårlig samvittighet. Men vet du, altså hun har jo facetimet oss i hele dag. Han har sendt oss så mange videoer og filmer. Han nyter jo livet. Han har jo glemt oss for lenge siden. Han driter jo i oss. Og har det helt fantastisk. Ja, vet du, ja, vi, nei, vi er heldige. Så nå skal vi bare nyte denne natten. Ja, nei, det var litt. Nå skal vi lage flere barn. Nei, ja. Det skjer ikke. Bra. Ja, ja. Apropos det der da, nå skal vi lage flere barn, fordi vi lurer på, vi er på Se og Hør sin kjendisfest, kjendisgallaen. Hva er den beste overskriften som kan stå om dere to i morgen? Oi! Oi, den beste overskriften som kan stå mellom oss. Ok, vet du hva? I natt skal vi lage flere barn, har du ikke det? Ja. Ja, det er en bra overskrift. Vi skal faktisk produsere en til nå. Det blir et søsken. Nei, dette var ikke bra. Er vi direkte, kan vi går ikke an å slette. Men for å si det sånn, jeg har tatt med meg lave sko. Jeg skal eie det dansegulvet, ok? Jeg skal ikke gå hjem her før vi blir kastet ut. Så jeg har tatt med meg Vans, jeg er klar. Vi skal utnytte dette, det fulle. Ja, vi går ikke hjem. Vi går ikke hjem. Men du, Kristin, du er jo nominert til pris i kveld. Ja, guri. Ja, guri. Det er jeg faktisk. Wow! Nei, men altså, det kommer jeg ikke til å vinne uansett. Altså, for det at her handler det om både antall følgere, men også om hvor dedikerte de er og hvor godt de liker deg. Men alle som er nominert har mange følgere, og alle elsker den personen som er nominert. De er nominert for en grunn. Det er fantastiske kandidater. Jeg heier på alle. Alle, absolutt. Så vet du hva? Det er en seier uansett. Vi er her på festen. Ja. Vi er her på festen. Vi skal vinne festen. Det er det vi vinner festen. Ja, det gjør vi.